Vi som mange andre firmaer opplever jo at tidsklemmer melder seg av og til. Utfordringen som de kom til oss med, det var jo egentlig at de hadde vokst ut av Excel-arkene. Trengte bedre innsikt og raskere innsikt. Det du får med Regnskapshuset, det er jo menneskene bak. Vi opererer jo i stadig større grad som en forretningspartner for våre kunder. Vi leverer ikke bare regnskapstjenesten, men vi leverer også rådgivning innenfor det kundene driver med.